Får du streame meg nå? Godt. Da det å finne riktig slideset. Kom og finne den her, skal jeg prate litt imens. Foredraget ligger på uttak på nettet. Jeg skal snakke om smidig design av og ved hjelp av virksomhetsarkitektur. Det jeg håper dere skal ta med dere fra denne halvtimen to nye konsepter som vi må begynne å utnytte. Arbeidsrom og virksomheters kunnskapsrom, og hvordan kunnskap hos mennesker forvaltes i våre mentale modeller, og ikke i tekst og ontologier. Jeg sier ikke noe galt om det, for det ikke noe galt med det, men for mange av de utfordringer vi står overfor, dagens dokumentorienterte verden med tekstlige beskrivelser, snapshot-bilder som felles for alle, det for dårlig til at vi kan gå rundt og kalle oss et kunnskapssamfunn. Det utilstrekkelig. Skal vi greie å få til smidig samspill, så må vi greie å fange samtidsdata, og ikke gjøre som NASA gjør i dag. Jeg med på en konferanse i NASA hver fredag, eller natt til lørdag, klokka 2 på natt norsk tid, i 2 timer, for å snakke om innsamling av satellittdata for alt fra værvarsel til trusselbilder. Og selv om de ikke greide å fange opp alt som foregikk i Sahara og i Mali. Og det de gjør, det å lagre disse enorme datamengdene i en svær database, og så overlater de til hvert fagområde eller virksomhetsområde og gå inn og finne de data som aktuelle for de. Sånn som militære, for å møte militære trusler og angrep. Når de militære greier å finne de data som aktuelle for seg, og få satt det sammen og presentert for de brukerne som trenger de, så har slaget allerede stått. Da har angrepet allerede utført. Med andre ord, det går for sent. Det som må skje der, det at... Så der får vi det til snart, ja. Det at de dataene, de må forberedes og lagres i tillegg til et felles lager for NASA, som gjør at vi får sporbarhet og vedlikeholdbarhet av dataene, så må faktisk rollesyn, for de roller i disse ulike virksomheter, skapes samtidig, slik at vi får samtidstilgang til de dataene. Dette gjelder også samspill innad i bedrifter. Til og med små konsulentbedrifter som commitment på 20 mann. Skal vi lære sammen, så må vi dele data i kontekst, i arbeidsrom sammenhenger. Og da kan vi gå helt tilbake til 1930-årene, Robert Owen, veverin i Massachusetts, Lowell, Massachusetts, USA, og begynner å studere hva han oppdaget. Og det ikke matematikk og fysikk, det praktisk læring om hvordan tilnærming, metodikk, resultater og arbeidsomgivelser faktisk hører sammen og påvirker hvor effektive vi hver for oss, og hvor effektivt vi greier å samspille. Og mentale modeller det nye som virkelig viktig. I USA, når jeg var der mye på slutten av 80-tallet og begynnelsen på 90-tallet, så snakket alle om artificial intelligence. Ordet mentale modeller ble ikke nevnt. Alle trodde på tekst og versjonerte dokumenter, og jeg har akkurat sittet eksamen i PRINCE2, prosjektmetodikk. Fantastisk, mye bra der, bevares. Men det helt vesentlige for fremtiden mangler. Nemlig hvordan kan vi fjerne de 26, 12 pluss 6 pluss 2 pluss 6 dokumenter som må 12 av de baselines for endringskontroll og konfigurasjonsstyring, 6 av de lever hos roller og så videre, 2 av de registre som kan deles med lessons learned og issues og så videre. Så skal vi greie å samhandle og få til smidige løsninger og lage løsninger som også globale prosjekter, sånn som vi har behov for innen olje og gass, blant annet,
og for ikke å snakke om alt offentlig, det militære, samfunnssikkerhet, og nye vinkler av det, så må vi begynne å lære oss hvordan vi skal håndtere kunnskap. Med andre ord, vi tilbake til diskusjonene på 90-tallet. Knowledge management. Og knowledge management kan ikke foretas med systems. Det en læretese å ta med seg. Hvis noen av dere greier å motbevise meg på det, så jeg ydmyk. Jeg gammel nok til å være ydmyk. For jeg har prediket om det her i 25 år, uten å nå igjennom. Og noen av de største stengslene i dag, det at vi må kjøpe dyre, lisensierte modelleringsverktøy. Jeg har selv vært med på å lage noen. Vi hadde vel det første i Europa omtrent, i Metis i 89, takk være Volvo Cars. Så det var ikke smarte forskere på Sintef eller Metis i Horten som fant verktøyene. Vi bare gjorde det som designsjefen på Volvo Cars sa til oss, Kurt Nilsson. En av de jeg har lært mest av i mitt lange yrkesliv. Vi bare gjorde det som han sa. Han ville ha en visual car. Han ville kunne åpne døra, sette sine førersettet og se alle signaler gå ut i alle ledninger til alle deler av bilen. Og se at det fungerte. Vi nådde aldri så langt mens han var i live, men i dag er det nok realiserbart. Jeg skal ikke si noe særlig om commitment, annet enn at vi er en 19 ansatte i dag, holdet ut på Lysaker. Så det jeg skal fokusere på er litt om virksomhetsarkitektur, hvor mange av dere har jobbet. Var det fælt da? Den pilen, ikke sant? Ja. Hvor mange av dere har arbeidet med virksomhetsarkitektur? Opp med hendene da, ikke vær så beskjedne. Sånn, ja, bra. Hvor mange kom fra industrien? Ingen, da skal jeg ikke fokusere så mye på det. Fra offentlig virksomhet. Flott. Konsulenter. Bra, bra, mange. Funker det nå? Jeg kan peke her altså. Nei, det funker ikke. Jo, der kom den. Så det det jeg skal prøve å dekke hvis vi får teknologien til å funke. Så det veldig vesentlig det her med praktisk arbeidsrom, for det gjør at virksomhetsarkitekturen blir smidig. Og da snakker vi ikke om fysisk å stikke hodene sammen, sånn som smidig ble tolket av japanere og amerikanere på 90-tallet og fortsatt tolkes dit hen. Da snakker vi om faktisk å bruke digital teknologi, digitale modeller, til å få til samspill globalt gjerne mellom våre mentale modeller. Slik at tilstander, data, kunnskap, oppfatninger, syn på hvordan vi skal angripe og løse, kunnskap og metodikk kan utvikles nærmest i samtid. Utvikles og utveksles. For å holde orden på dette her og forvalte det over tid, så innfører vi et begrep som vi kaller aktiv kunnskapsarkitektur. Og det basert på en meta-meta-modell som ganske unik. Det var kjernen i en oppfinnelse vi gjorde sånn midt på 90-tallet, for å ta litt historikk. Men vi prøvde å kommersialisere det, og det viser seg etter det. Det lar seg ikke kommersialisere, slik som vi vant med å kommersialisere software i dag. Vi kan ikke selge kunnskapsmodeller og arkitekturer på lisensbasis. De må eies av brukerne. Dette betyr ny undervisningsopplegg, det betyr ny måte å drive handel på nettet på. Softwarelisenser kommer fortsatt å være der, men vi må supplere med noe mer. Applikasjoner kommer fortsatt å være der, men vi må begynne å tenke nytt når det gjelder å håndtere kunnskapstunge situasjoner, samspill, samarbeid og fjerne dokumenthåndteringen.
Jeg gammel nok til å huske når jeg begynte på SI i 69, på et av de største IT-prosjektene i Norge, Autocon-prosjektet, design av skip. Vi var de første i verden som lagde en database. Vi var de første som lagde en produktmodell. Og vi var kanskje de første også som programmerte hele databasen i maskinkode. Det måtte vi den gangen, for det fanns ikke noen kjede blokker på, gjennom operativsystemene den gang. Vi måtte kjede de selv og holde orden på de. Og den tiden så var vi helt avhengige av å snakke med brukerne. Jeg husker før å programmere geometrikverna i det systemet, så satt to kolleger av meg som var litt mer erfarne og litt mer, hadde litt mer innsyn i ting. Men jeg fikk være med. Vi satt på stor de 3 måneder og snakket med designerne for å finne ut hvordan vi skulle greie å programmere den logikken de var avhengige av for å designe et skip med langskipsstål og tverrskipsstål og det hele. Da holdt ikke med en kravspekk. Vi måtte rett og slett få de til å endre måten de jobbet på for å greie å kode det, for å få sluttede logiske sekvenser i koden. Derfor så er også helhetlig design det er viktig. Det å tenke både top-down og bottom-up. Dette med samspill mellom mentale og digitale modeller, modellbaserte arbeidsplasser, arkitekturdrevne løsninger, er noe vi har eksempler på, så jeg kommer til å vise et par eksempler. Og så kommer vi til å avslutte med litt oppsummering av hvilke områder er det nå størst behov for å tenke nytt på, for å ta inn disse konseptene og denne angrepsmetodikken. Og kanskje vi, om vi får tid, snakker litt om hva foregår internasjonalt nå, som jeg prøver å være med og sparke i gang når det gjelder nye undervisningsopplegg ved universitetene. Og jeg er glad for å kunne si det med en gang, så jeg ikke glemmer det, at NTNU ser ut til å ta litt tak i dette nå, og også en del andre universiteter i Skandinavia. En av de første bestrebelsene vi gjorde, som du ser av bildet øverst til venstre, var med Norsk Hydro. Så lenge de var et selvstendig selskap, holdt til ut på til Sandvika, ut på, ja, ut mot fjorden der, den gang. Og Olbrik Bolstad, som var teknologisjef der, han inviterte oss inn til å gjøre et modellgenerert arbeidsbilde, hvor du ser P&ID-diagram øverst til venstre. Så ser du noe prosjektbilde øverst til høyre, hvor du ser sekvenser, faser. Det er sånn de jobber med feltprosjekter i dag. Det er delt i 4 lag, hver med faser og med gateways, og det er dokumenter som flyter. Arbeid flyter jo ikke, så begrepet workflow har jeg vært litt motstander av bestandig. Det er materialene som bearbeides og dokumentasjon som flyter. Arbeid foregår i fastbestemte omgivelser. Det kan godt hende at de omgivelsene er i et skip eller som flyter, eller i et fly. Så har vi noen prosessoversikter nederst til venstre i bildet, og noen parametre nederst til høyre. Så bildet øverst til høyre er fra en pilot etter en ukes modellering, og verktøyene vi brukte kan være det samme, det kunne vært hvilket som helst av de ledende kommersielle. Men språket vi har brukt for å modellere dette, det åpner oss, som dere ser, da, for å ta inn bilder, sånn som øvre venstre visualisering. Lengst til venstre så ser dere en meny hvor det står R og noen tall, og det er pipe runs på en plattform, på Granum-plattformen faktisk, i et ingeniøringprosjekt fra Aker er disse dataene hentet. Hele poenget med å vise dere dette er at dette er altså resultater på arbeidsplasser vi kunne frembringe etter en ukes arbeid i respektive Hydro og Aker. Og det mesteparten av tiden det gikk med på å forstå hva brukerne ville uttrykke. Samtidig som vi jobbet da i team med de, så fikk de innsikt i hvordan vi jobbet med modellering. Og vi lagde en arbeidsplass, begge de to her, er det jeg ville kalle en arkitekturarbeidsplass, hvor brukere, arkitekter og fageksperter samarbeider i team. Og vi hver har vår versjon. De bidrar med datainnhold, symbolikk, og bare det å legge inn for eksempel grane symbolet og logoen, hva det betød for brukernes aksept av hva vi gjorde, var ganske enormt. En enorm læring og erfaring. Bildet nederst er kanskje det viktigste.
Det gjelder egentlig da primært for den AKU-løsningen, som du ser i en bilde nederst til høyre der, med en litt større skala her. Det var å se på hvordan vi kunne bruke denne angrepsmetodikken, denne teknologien, for da å lage løsninger, styrt og eid av brukerne, og uten å programmere, med mindre vi trengte nye funksjonelle komponenter da, i landskapet. Og da modellerte vi ulike deler da, av, eller aspekter av den råoljepumpa som dere ser i midten der. Så det var prosessene og prosessparametrene, flyt, trykk, hastigheter. Det var leverandør, som står procurement sourcing, leverandørforespørsler og innleverte tegninger og spesifikasjoner. Og det var stålstrukturen og så videre. I alt så tok vi vel inn her, visst 8, jeg tror vi tok til slutt inn en 12 ulike fagområder som bidrar til designen og tilvirkningen og igangkjøringen av området rundt denne pumpa og det området den står i på plattformene. Det som vi var ute etter å vise, kan vi oppsummere litt raskt her. Vi var ute etter å vise hvordan rike kontekster, rike samarbeidsrom, arbeidsrom og samarbeidsrom, hvordan de gir brukerne mulighet for å beskrive hvordan de vil løse sitt arbeid, og det det koker ned til ofte er fellessyn på nøkkelparametre. Det som integrerer enhver virksomhet er egenskapene. Det er ikke metodikk, det er ikke tilnærming, det er ikke systemer som vi bruker. Det er egenskapene vi er ute etter å tilfredsstille hos brukerne gjennom design, ingeniering, tilvirkning, overlevering og drift og vedlikehold. Så det gjelder å få helhetssynet og se på hvilke egenskaper. Sånn som vekt er veldig viktig offshore, på offshore-plattformer og så videre. Og vekt, det er en kompleks affære. Det lærte jeg når jeg var over på en jobb for digital equipment, om noen husker de. De tok Metis ut til USA, og vi jobbet i prosjekter på Ford, og da skulle vi kontrollere vekten på bil og tyngdepunkt, for det har jo med dens kjøreegenskaper å gjøre. Og da lærte vi at vekt, det er ikke bare en parameter i et CAD-system, nei. Jeg tror vi endte opp med en par 3000 parametre før vi hadde total vekt. Og vekt i hvert fagområde, min- og maksverdier, parametre, nominelle verdier og så videre. Egentlig ikke så veldig komplekst, men krevde nytenking. Det vi også må sørge for i en del av de løsninger som vi ser det er behov for, det er kontinuerlig læring og innovasjon. Så jeg er veldig aktiv i ISPIM, så jeg må drive litt markedsføring for de. Det er alt for få nordmenn der. Knut... Det er jo startet av en NTNU-professor i sin tid, Knut Holt. Så vi bør følge opp, og deres verdenskonferanse var i Norge i 2003. Nå er den i Helsinki til året, så kikk på ISPIM, ISPIM, og prøv å engasjere dere. Der foregår en del interessante ting omkring disse temaene. Så det vi er ute efter, det er å lage visuelle virksomhetslandskap på webben, bygd, operert av brukerne. Sikring av data og tilgang til kunnskap skjer gjennom rolleorientering, som allerede er etablert for så vidt, men vi ønsker å gå langt dypere med å tenke rollebasert. Samarbeidsrom og arbeidsrom. Flerdimensionale kunnskapsrom. Her ser du en løsning som begynner å nærme seg. Neste bilde vil se den operative løsningen av denne. Så øverst til venstre igjen, en del fiktive bilder på roller. Det er ikke bare Aker-folk det her. Du ser blant annet bilder av meg der og noen kolleger, men det er bare for å eksemplifisere. Og så ser du da hvilke rør, R051, R124 og så videre, som de respektive personer eller rollebesittere da, er ansvarlige for. Så ser dere noen sirkler der med grønne og røde farger.
de grønne så kostnad, tid og ressurser i orden. De røde så de ikke i orden. Og vi kunne også vise andre parametre i samtid. For å få til dette så måtte vi da modellere hvert enkelt rørforløp. Og vi brukte å utvide detaljerte mer den modellen dere så på forrige slide. Vi brukte den rå oljepumpe og området til, som den står i, med tilsluttende rørledninger og det hele, og støttestrukturer som eksempel. Så det var et avgrenset case. Dette etter cirka to ukers arbeid, og da begynte vi å fokusere på parametrene. Og fargen her, gul, betyr at den ikke fastlagt ennå. Grønn at alle har akseptert den, alle fagdisipliner som involvert. Rød betyr at den enda ikke tilfredsstillende. Og dette bildet det kan deles og ses dynamisk av alle involverte i samtid. Og de kan uttale seg om det og gjerne forandre det. Ingen e-post med versjonerte dokumenter. Ingen baselining. Ingen change management. Når jeg begynte i Aker i 1970 med Autocon, så var begrepet change management enda ikke oppfunnet. Når ble det oppfunnet, tror dere? Rundt 71-72, som en konsekvens av applikasjonssystemer og digital forvaltning av dokumenter. Da kom IEEE 580-standarden, etter hvert også Change Management Procedure, med Impact Analysis og hele pakka. 6 måneder tar det i mange bedrifter å gjøre basale endringer. Her tar det tiendeler. Så vi får til rolleorienterte visuelle landskap, hvor vi raskt kan navigere inn i hverandres arbeidsrom gjennom menyer, se på hverandres syn på ting gjennom informasjonsmenyer og over til høyre der, og dele kunnskap og dele data. Her ser dere en løsning vi lagde. Dette var i høsten 2009, var Aker Solutions. Vi ikke bryr dere for mye om de to nederste boksene der. Men vi hadde sugerør, som Aker-folkene kalte det, ned i 6 applikasjonssystemer, blant annet tegningsforvaltning, CAD, innkjøpssystemet og materialforvaltningssystemet. Og det var jo fordi at de i operativ drift for å få tak i samtidsdata og få det opp i arkitekturen og vise det for å drive disse bildene på toppen. Og de bildene der, de jo generert av kommersielle business intelligence-verktøy. Den henger etter. Det bildet der ikke på maskinen, så det er noe synkronisering her som vi må få til. Så dette var en løsning vi kom frem til etter en par måneders tid. Og hvis vi skulle ha fullt tradisjonell applikasjonsutvikling på dette her, så hadde vi for det første aldri kommet til de resultatene. For andre så hadde vi kommet til å ha brukt et par år. Bare på å spekke det, kode det, teste det, og så innføre det. Her var brukerne med hele tiden, og det var brukerne som drev oss. Og brukerne var elleville av begeistring, men ledelsen ved Aker konkluderte til slutt med at dette tør vi ikke satse på. Og hvorfor ikke? 1. Ingen feltutvikler, Statoil eller BP eller noen driver og tenker i de baner. Snarere tvert imot. De standardiserer på applikasjonssystemer og tvinger ingeniøringsselskapene til å bruke de samme, slik at de kan overta databasene. Det koster enorme midler. Vi kan redusere kostnaden i et feltutbyggingsprosjekt med faktorer opp mot 10, vil jeg påstå, hvis vi virkelig ville forfølge den angrepsmetodikken her. Men Aker risikerte også å bli isolert, og de spurte hvem underviser i dette. Og da har vi allerede fått noe av konklusjonene. Skal vi lykkes med det her, så må vi få det inn i undervisning. Software-modulene må bli in the cloud, om du vil, fritt nedlastbare. De komponeres og tilpasses gjennom arkitekturene. Og brukerne må eie dette. Brukerne må eie sine data,
og eie sin arbeidsrom. Hva gjorde du nå? Nå funker det ikke lenger. Ja, så for å få opp de arbeidsplassene her, den arbeidsplassen til venstre da typisk for en pipingingeniør. Den i midten, det var for manageren til en 10 pipingingeniør, en pipe area, som det kalles offshore. En områdeansvarlig, kan man godt kalle det. Og den arbeidsplassen til høyre, det er for kvalitetsansvarlig. Hvor han da hadde en del normerte kvalitetskrav, til flenser, for eksempel, inn mot pumpa. Kommer vi videre? Ja. Se der, ja. Så nå skal vi gå på noe neste. Hva er det som trengs da for å erstatte applikasjonsprogrammering? Det oppdaget vi også på slutten av 90-tallet gjennom praktisk arbeid i noen bedrifter, uten at jeg skal nevne hvilke. Men det var delvis i Norge, delvis i Tyskland, delvis i USA. Så det vi hadde aksept for var hva vi kalte POPs, kunnskapsrom i virksomheter. Produkt, organisasjon, prosess, system. Vi kan beskrive det i ord, et kapittel per kunnskapsdimensjon, og så får vi se på indeksen hvor mange kryssreferanser vi har. Men vi vil ha en levende indeks i en arkitektur som er smidig og kan fange opp avhengigheter, forutsetninger, skape regler for å gjøre autonome, selvtilpassende løsninger. Da var en kollega av meg, med navn Håvard Jørgensen, han fortjener å bli nevnt, som kom opp med en ny idé og sa at vi må begynne å bruke et enklere og vesentlig mer uttrykksfullt språk enn å tenke objektorientert og tenke programmering. Han kalte språket IRTV, informasjonselement, rolle, task, eller task patterns of use. Og faktum er at vi i dag kan jeg påstå at det funker. Brukerne kan bruke det, de lærer det i løpet av timer, for det er enkelt. Det uttrykker alle strukturer som vi kjenner i dag innenfor produktområde, organisasjonsområde, prosess og systemområde. Det integrerer det vi allerede har der, og det er veldig viktig. Men utvider det med nye muligheter, at vi kan skape visuelle samarbeidslandskap på webben. Og dette språket er ikke proprietært, så NTNU og de universitetene jeg nevnte, som vi jobber litt med for å få i gang nå, de kommer til å få det her, de kommer til å få den meta-meta-modellen som vi kaller ECA, Enterprise, eller Core Enterprise Knowledge Architecture. De kommer til å få muligheter til å bygge inn både de mer klasseorienterte metodikkrammeverkene som vi kjenner i markedet i dag, som TOGAF, Archimate og så videre og så videre. Slik at vi forhåpentligvis kan få fart i dette, og så jobber vi med å etablere noe vi kaller Scandinavian Enterprise Architecture School, hvor NTNU og professor John Krogstie der går litt i bresjen, men får med da de 5 nordiske ledende universitetene, Universitetet i Rostock i Tyskland, hvor vi har en par godt bekjente, University of Berlin og Fraunhofer-instituttet i Tyskland er med. Jeg jobber også med MITRE Corporation i USA og Battelle, de 2 største forskningsinstituttene i verden. De er interessert i dette. Så nå må vi snart snu oss rundt. Skal vi greie å beholde titelen verdens ledende kunnskapsnasjon, så får vi bare stå på, for kineserne har også begynt å interessere seg. Det vi kan uttrykke med dette språket, det er alle parameteravhengigheter mellom min- og maksverdier, og nominelle verdier og beregnede verdier, på alt du kan tenke deg av parametrer som gjelder innkjøp, procurement, stålstrukturer og andre strukturelementer, support, vedlikehold, tilvirkning, planlegging, prosessanalyser osv. Det kunne godt vært flere fagområder involvert. Men dette er et bilde også fra
prosjektet på Aker Solutions høsten 2009. Og det vi vektlegger da, det å kunne kontrollere alle disse parametrene, skape en del fellessyn mellom de aktører innenfor disse områdene som jobber med design og engineering og, ja, og de fagområdene som er nevnt der. Vi snakker om å kunne lage smarte, selvtilpassende komponenter, mer autonome løsninger, autonome prosesser og produkter. Vi snakker om å utvikle ny metodikk, produktdesignmetodikk, og vi har kommet ganske langt, men jeg nødt til å ha med universitetene. Hvis ikke det kommer inn i universitetene og blir undervist til nye ingeniører, så vil det falle på stengrunn. Akkurat som ledelsen i Aker sa, de gjorde rett. Det er for dristig for en bedrift i en verdikjede å satse på dette alene. Så det må bli som enighet innenfor. Så BP i Houston nå har begynt å tenke i denne banen. De har startet et prosjekt nå som heter Fields of the Future. Altså Oil Fields of the Future. Så regler for valg av alternative systemløsninger, leverandører og produsenter. Merk det, jeg har ikke sagt at applikasjonssystemer og dagens systemtenking er borte. For 10 år siden sa jeg det, da har jeg sluttet med. For da trodde vi at dette her kunne bli en kommersiell business. Det tror jeg ikke lenger. Jeg tror dette er noe som må bli allemannseie. Og derfor er det på tide, når man begynner å nærme seg de 300, så er det på tide å overleve til andre. Tiden går fort. Så helhetlig design får vi gå raskt igjennom. Det er viktig å jobbe både top-down med aktivitetsnedbryting, produktstrukturnedbryting, litt avhengig av hva fokuset er, hva man ønsker å forbedre. Men å jobbe top-down med produkt, organisasjon, prosesser og system. Detaljering, men også jobbe bottom-up og begynne å se på nøkkelrollene. Og ofte lønner det seg å begynne med de mest prekære, de viktigste og mest kompetente i bedriften, slik at man har en sunn kjerne, akkurat som du skal starte en ny bedrift. For dette er nesten å starte på nytt, å gå fra en papirdrevet virksomhet til en kunnskapsdrevet virksomhet, en nettbasert kunnskapsdrevet virksomhet. Og så har vi behov for å jobbe litt middle-out, som jeg sier. Litt team og litt samspill og litt smidighet der for å balansere parametrene. Ingen har den optimale løsningen. Men det finnes flere alternative løsninger som kan være optimale for de ulike områdene og omgivelsene den skal inn i. Dette her kan dere lese mye mer om, så det går vi raskt gjennom. Men både datamodeller og mentale modeller har sine fordeler. Dette er et bilde fra 1990, Knowledge Management-konferansen i San Diego, og det er delvis stjålet av Peter Drucker. Så hvis dere vil lese mer om mentale modeller kontra digitale modeller, så gå på webben, så finner dere masse stoff om det. Det vi gjør når vi modellerer, for å lage en slik arbeidsplass, eller flere slike arbeidsplasser, modellbaserte, hvor layout, innhold, vinduer, menyer, alt modelleres, så bruker vi 5, 6, 7, 8 ulike modeller. Alt fra en modell som sier noe om hvordan arbeidet skal se ut, med firmalogoer og det hele, til en modell som beskriver metodikker. Det kan være modelleringsmetodikk med symboler som skal brukes, sånn at brukerne kjenner igjen sine prosesser og sine strukturer og sine data. Og det kan være applikasjonsmodeller som har med logiske metoder, praktiske metoder og praktiske arbeidsrom å gjøre. Så den siste. Det vi ser, områder hvor det er enormt behov for dette nå, hvor vi må slutte å tro at vi kan spesifisere og applikasjonsutvikle løsninger for å møte behovene, er listet her. Det er langt flere, men det betyr ikke at vi skal kaste vrak på dagens applikasjonssystemer og løsninger og gå rundt og si at det vi har gjort til nå er dumt eller unyttig og galt og sånn. Det vi må si er at nå
er teknologien, den digitale teknologien, kommet så langt. Noen har oppdaget nye konsepter og en del ny kunnskap. Og jeg kan bare minne dere om P-vitenskapene, pedagogikk, psykiatri, psykologi. Hva kan de gjøre med disse verktøyene? Helt nye verdener. For det er riktig det Freud sa i 1937. Naturlig språk er en frelsens verktøy for menneskeheten. Det gjør at vi kan forplikte oss, løpe fra våre forpliktelser og likevel være lykkelige. Det var omtrent Freuds ord fra tysk til norsk. Det han egentlig burde ha sagt er at med naturlig språk kan vi uttrykke en del felles verdensomspennende avhengigheter, men vi kan ikke fange lokale arbeidsrom, vi kan ikke fange reflektiv kunnskap slik det representeres i våre mentale modeller. Det er ennå forskning igjen for å bevise at mentale modeller består av reflektive rollesyn, men Jean Love og Etienne Wenger i USA jobber med det, og det er ingen indikasjoner så langt på at antakelsen er feil. Så reflektive rollesyn og dette med arbeidsrom og kunnskapsrom er en veldig viktig lærdom å ta med seg og begynne å grave i det. Det er ingen som har nøkkelen til endelige løsninger. Men vi har noen byggestener vi kan begynne med, sånn som dette IRTV-metodikken og språket, sånn som denne dynamiske meta-meta-modellen for enhver virksomhetsarkitektur. Det betyr ikke at det dere har satset på til nå skal kastes. Snarere tvert imot. Vi skal bare sørge for å bygge videre på det og gjøre det dynamisk og gjøre det brukerstyrt. Da dere ser denne listen. Vi jobber med militære i øyeblikket, med nettverksbasert virksomhet, nettverksbasert forsvar og cyberwar. Vi jobber med, eller har jobbet en god del med politietterforskning og gjenskape hendelsesforløp, slik at man ser enhver kriminell handling i en sammenheng. Sykkeltyveri, så i dag for eksempel begynner de med å klassifisere forbrytelsen først. Så blir det melder du sykkelen din stjålet fra en gate der du bor eller noe sånt, så blir det kategorisert som det. At det foregikk et mord eller en annen illegal handling i nabostrøket, er ingen etterforsker som etterforsker sykkeltyveriet som ser på. Man begynner med å kategorisere. Og det er ikke det eneste området hvor det er første trinn i enhver behandlingsprosess. Men da avsondrer man seg fra helheten. Og det er kanskje litt farlig. Takk. Ja, det beklager vi også. Det skal ikke skje. Så det har ikke skjedd før, i hvert fall ikke har. Men la oss ta spørsmålene før vi går over til neste foredragsholder. Har du et spørsmål fra salen? Jeg har lyst til å stille et spørsmål hvis ikke noen der andre som vil komme i forkjøpet. Dette, i sammenheng med dagens kan du si, de moderne GRC-løsningene, for risikostyring, for autorisasjon. Hvordan vil dette være et hjelpemiddel for å gjøre det enda enklere enn det som er tilfellet nå? Spørsmålet var hvordan skal vi gjøre en del sånn styringsmetoder og løsninger som autorisasjon, godkjenning, kvalitetssikring, kanskje project assurance. Hvordan kan vi gjøre det enklere? Ja, det er å involvere de som sitter med ansvaret for det, eller fordele ansvaret på roller, og skape arbeidsrom for de rollene også. Få til et samspill, slik at vi ikke har terminfaste sjekkpunkter, sjekkpunktrapporter, og at vi har highlight-rapporter, eller hva det heter, opp til prosjektledelsen, men at de rett og slett har en arbeidsplass, hvor de når det passer seg, kan gå inn og verifisere at prosjektet er, eller arbeidet er, i rute, eller eventuelt konstatere avvik. Var det tilfredsstillende? Så det er
arbeidsroller og arbeidsrom for de rollene som må modelleres og skapes og kan tilpasses da etter hvert som man lærer. Det er jo denne rollebaserte tankegangen som trygget fram spørsmålet. Og, ja. Hardkoder, den logikken som vi har i virksomheters kunnskapsrom, de mange kunnskapsrommene i enhver virksomhet, og de mange arbeidsrommene som finnes i hodene på de ansatte. Hvis vi hardkoder det, så er det samme som kappe hodet av dem og legge dem i fryseren. Det er stygt sagt, men det er nesten nær sannheten. Ok. Ok, hjertelig takk til Frank nok en gang.